Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og som tittelen på videoen sier, så er det her 200 kroner challenge, sminke challenge, hva noe enn den heter. Vi har gjort den her før, så vi linker de videoene under her. Da hadde vi en innkjøpsvideo først, og så hadde vi da hver vår sminkelook, hvor vi brukte produktene. Nå har vi bestemt for at vi skal kjøre alt i ett, vi skal sminke oss samtidig, og vi skal vise frem til dere hva vi kjøpte i samme video. Og vi kan jo også egentlig si det at det her er en sånn Hennes & Mauritz 200 kroner challenge. For alt er kjøpt på Hennes & Mauritz. Alt er kjøpt på Hennes & Mauritz, og alt jeg har i hvert fall er fra dette Hennes & Mauritz merke. Det er vel hos deg også? Ja. Å få tak i det man kan kalle et full face makeup ting her i Norge for under 200 kroner. Er umulig. Ja. Vi var på Hennes & Mauritz og kjøpte bare sånn i det tilbudshylla. Pluss at det her er ikke inkludert av foundation og sånne ting, fordi at det har vi ikke tatt med. For å forklare reglene, så går det da ut på at alt du skal bruke for å sminke deg må være kjøpt for under 200 kroner. Så altså, sminkekoster, sminka, alt sånt må ha blitt kjøpt, og det må ha kostet under 200 kroner. Det er ikke lett i Norge, altså. Det er dyrt. Så vi har på en måte gjort vårt beste, og så får vi se hvordan det går. Vi har da ikke noe sånn eyeshadow primer ting. Nei. Det merker jeg at jeg kan ikke huske sist gang jeg hadde på meg øyenskygge som ikke hadde primer under. Nei. Og ikke har jeg hatt penger til å kjøpe noen concealer heller, så jeg kan ikke bruke det. Jeg skal bare sette bort lyggen. Så. Med den største spenna jeg kunne finne. Jeg fant en sånn nøkkelring-ting på Hennes & Mauritz som kostet 50 kroner. Og da fikk jeg mascara, og så ser jeg ikke hva de to andre tingene er, så jeg må åpne for å se. Jeg fikk også tak i en mascara på Hennes & Mauritz, men det er bare mascaraen da. Eyeliner og brow gel i en. Jeg trenger jo ikke eyeliner, for den bruker jeg jo ikke uansett, men jeg bare tenkte at for det første så var det en litt morsom ting å vise frem til dere. Men da fikk jeg brow gel og mascara, som jeg kan bruke da i hvert fall, så jeg begynner med brow gelen, jeg. Ja, jeg skal begynne med... Altså, for å si som det første jeg skal gjøre, at jeg skal åpne, for jeg... Oi, oh my god, lukk på den da. Det som er den kosten vi fikk tak i da, vi kjøpte vel lik begge to, tror jeg. Den kostet 50 kroner, det sier litt da nå, liksom en fjerdedel av budsjettet vårt gikk bort til en kost. Men det er en sånn dobbeltsidig kost til øynene. Jeg må også bruke blendingkosten til å ta på meg pudre, så derfor må jeg begynne med pudder, noe jeg aldri hadde gjort. Jeg hadde jo begynt med... Jeg får ikke den her oppe. Jeg hadde jo helt klart begynt med øyenskyggen, men siden jeg skal ha øyenskyggen med farge, så tenkte jeg at det er ikke lurt å ta det først på kosten. Jeg har da et speil foran meg her, det er derfor jeg driver og ser ned dit. Aha! For det første, han er kjempemyk, men ser så liten han er, den skal jeg ta på meg pudder med, liksom. Ja, men ser dere om et kvarter når jeg er ferdig med det her? Det er i hvert fall helt tydelig at ikke det er noe farge på den her. Altså, det her kommer til å ta evigheter. Det som er med det pudret her, er at det er litt farge på det. Jeg prøvde å finne det pudret som matcha meg best. Vi sto og ordnet oss i det i butikken. Oi, sånn. Det drøser da. Oi, sånn. Kan det bli bedre bare å ta fingrene over til slutt? Ja, jeg vet. Altså, det her... Det blir jo ikke veldig jevnt, det der. Jeg tar også litt pudder på øyelokka, ja. Som en sånn base. Jeg hadde ikke penger til å kjøpe noe eyebrow gel eller noen ting. Så det får jeg klare meg uten. Vi skal blende ned på halsen, folkens. Altså, også farge er det her, det er ingenting. Ja, men hvis det er translucent, så er det ikke... Det er jo ikke det, det er jo fargen... Something. Warm beige! Ja, men da... Warm beige. Da er det jo ikke sikkert det skal gi noe... Det skal jo ikke dekke over noe. Jeg går nå videre til øyenskygge. Jeg vet ikke helt hvorfor jeg har gjort det her, men jeg har kjøpt tre øyenskygger, fordi vi var på sånn tilbudsdel. Og tingen er at jeg hadde jo ikke fått noe mer for 20 kroner uansett. Jeg angrer egentlig på at jeg kjøpte to øyenskygger. Jeg skulle kjøpt en, da hadde jeg 20 kroner mer å gå på, for eksempel. Altså, at jeg kanskje hadde fått en kost til. Men jeg har i hvert fall kjøpt meg tre grønne nyanser på fargene her. The New You, Adventurine og Bismarck Palm. Du bruker like lang tid på å lese navnet på den som jeg bruker på å ta med meg i pudder. Hadde det her funket bedre? Nei. Fortell meg om jeg er gæren, liksom. Men jeg ser jo at jeg har på et lag av pudder nå. Ja, men du har jo... Om det gjør så veldig mye for meg, det vet jeg ikke. Men det var bra. Jeg kommer til å bruke det mer. Sosja og kosten sånn. Forresten, fortell oss hva dere syns om denne
eller liksom dette formatet her på film med sminkevideoer, sånn at vi sitter sammen og skravler litt og sånn. Eller om dere syns det er best at vi sitter en og en, sånn at vi kanskje snakker litt mer om hva vi gjør, og ikke så mye med hverandre. Jeg har kjøpt to øyenskygger. Jeg har gått for lilla. Lys lilla og mørk lilla. Yes, darling og at the bar. Og så sier man det ordet. Bare. At the bar. Men jeg skjønner ikke hva jeg skal bruke de her til. Øyenskyggene? Nei, altså, jeg skjønner jo hva jeg skal bruke dem til, men også jeg gjør det her. Jeg har fått sminkehukommelsestap. Altså, den i creasen først, og så den mørke creasen, og så den andre på øyelokket kanskje, og så den som en highlight i, ja. Ok, vi går for det. Det her er Bismarck Palm, som jeg tenkte at jeg legger først i creasen da, med blandekosten. Skal vi se hvordan dette her går da. Jeg digger det speil inni her, så jeg bruker det fortsatt. For det her, jeg tar den lyseste fargen, tar jeg da i creasen. Ok, men vi kommer ikke, jeg må flytte, jeg ser så dårlig! Den her var jo ikke mye farge på, men altså den er jo kjempelys. Jeg synes det er veldig bra, men problemet mitt nå er at jeg ikke har primer på meg, for det tror jeg kommer til å bli skikkelig vanskelig for meg. Det er flaks det ikke skal holde liksom sånn kjempelenge. Jeg tar nå den lyseste fargen over hele lokket, og opp i creasen. For jeg legger nå bare den helt lyseste fargen jeg hadde i global linja, som vi kaller det, pluss litt over. Jeg legger altså den lyse fargen her opp til øynbrynet som en sånn highlight-type ting. Kosten er relativt grei. Jeg synes han plukker opp fargen litt dårlig, men det vet jeg ikke om det er på grunn av fargen eller kosten. Den fargen her ga meg jo ikke noe, for den syns jo liksom ikke. Den fargen du tar på deg, den er litt sånn øgleaktig, føler jeg. Ja, Kermit the Frog. Han er ikke en øgle, han er en frosk. Tar vi den mørkeste fargen, da skal jeg snu kosten og bruke liksom den der shading-delen, er det det til? Da jeg går inn med fingeren, ja. Så tar jeg da den mellomste grønn fargen som jeg skal ha på hele lokket, og da bruker jeg den lille delen av kosten. Det er et eller annet, enten om det er fargen her. Nei, for når jeg tar den med fingeren så blir den jo egentlig relativt bra. Men jeg tror det er kosten, ja, som er litt vanskelig å plukke opp. Altså, den her likte jeg faktisk, altså. Jeg legger den mellomste fargen da på hele øyelokket. Det blir jo ikke pent uten primer, da. Altså, ser dere at jeg har gjort noe som helst? For jeg føler at jeg har jobbet hardt for det her. Altså, syns det ikke? Altså, du da! Den syns du jo på! Ja, jeg tror ikke jeg må heller, jeg tror jeg må gå tilbake inn etterpå og se hva mer jeg kan gjøre. Altså, jeg har gjort alt det jeg kan gjøre, egentlig, nå. Men da tar jeg, og så går da over med den mørkeste fargen. Den skal jeg prøve å legge ytterst og litt opp i creasen. Skal vi se hvordan dette her går. Jeg skal nå inn med mascara. Og jeg må si at hvis det her hadde vært den beste mascaraen jeg hadde prøvd på kjempelenge, så hadde jo det vært kjempekjekt, for han koster bare 50 kroner. Er det det jeg tror han kommer til å være? Nei. Åh, det er sånn kost jeg liker! Sånn plastikk. Det var sikkert lurt. Tingen er at jeg vet ikke helt om jeg synes den kosten her var det beste valget. Men de fargene var kjempefine sammen. Ja, igjen, det syns jo at du har gjort noe. Jeg ser bare en anelse bleikere ut enn det jeg bare sa, liksom. Sannhet, time om den her. Men jeg må gå over med den mellomste fargen igjen på lokket, for det var jo, vi hadde jo ikke penger så vi kunne kjøpe sånn vippetang. Au! Sånn, ja. Og vi hadde jo ikke, dette går ikke! Hva nå? Ja, men det er ett sted på øyelokket mitt som ikke fargen vil feste seg i det hele tatt. Ok, jeg er ikke totalt uenig med maskaren her. Jeg likte den. Igjen, sånn når jeg ser meg selv i viewfinderen her, så ser jeg ikke en forskjell fra når jeg startet. Motsetning til Miss Green over her. Jeg tar også da den helt mørke fargen og legger under øyet, men da må jeg bruke den lille kosten, så da bare, jeg ser alltid veldig møkt ut på oppå handa og sånn når jeg er ferdig med å sminke meg, for det er der jeg spot clean kostene mine. Da tar vi, altså, vippen og klumper seg litt grann. Slå av ekstra fargen, og så går vi under. Vil du se på det her? Au! Det var i øyet. Det er ikke gærent det. Nei, jeg synes ikke det, men nå har du veldig fine øyevipper fra før, da. Jeg tar bare lillefingeren min, så prøver jeg å swoosh ut den fargen her litt grann. Jeg skal gå over med den lyse også, men Jeg ser det som om jeg har fått meg en midt på tygga. Kanskje ikke helt enig i at du skulle hatt noe under øyet, men det er kanskje bare meg. Ja, men jeg har alltid farge under her. Nå skal jeg gå med den helt lyse inn i innerst i øyekroken her.
Men jeg tror Guro har rett, jeg tror jeg ødela det litt om å legge den grønne under. Nå skal jeg bruke verdens største maskara. Det eneste jeg har igjen nå er leppeprodukt, men jeg tenkte at jeg skulle vente til Pia skulle ta på seg sitt. Altså, men problemet mitt her, det er ikke bare maskara, men det er jo, altså, jeg kommer til å, den kosten da. Kan jeg låne det bare speilet? Ja, ja. Jeg bruker ikke pudre, jeg skal bare låne speilet. Kanskje jeg skal gå for eyelineren til Pia, men det er ikke lov. Nei. Ja, den maskaren her er jo bare dritt. Men den gjør jo ikke noe med dem. Over til leppeprodukt. Der har vi kjøpt, jeg har hvertfall kjøpt meg en Lush Lip Vinyl i fargen Rubellite. Jeg har kjøpt en Velvet Lip Cream. De her er jeg veldig fornøyd med, for jeg har testet ut en sånn her før. Og det her er i fargen Pep Talk, og det er en meget rosa farge. Dere spør kanskje rosa til lilla. Ikke noe problem, for Lilian syns ikke. Det var det du hadde! Lilian syns jo ikke, så denne syns da, skal han ha. Sånn, da skal vi bruke kvarter på dette. Ikke få meg til å le da, i hvert fall. Jeg må si at jeg er veldig, veldig fornøyd med leppeproduktet. Mhm. Og dæsken! Det var jo Did someone say mo? Det var farge! Det eneste som syns er jo leppestiften! Nei, jeg likte den fargen her veldig bra. Den var ganske diskret samtidig som han ikke var veldig, altså helt. Jeg har ikke gått for diskret. Jeg har gått for hei, for faen! Det var leppestiften! Jeg sa det! Jeg vet ikke som syns på hele meg i leppeproduktet. Altså, er den så matt, så den går nesten ikke an å ta den på en gang. Men gud, så hvite tenner jeg får i den leppefargen her. Jeg ser bare leppene mine. Jeg merker det at det øyet mitt har begynt å renne litt. Om det er maskaraen eller øynskyggen, det vet jeg ikke. Men renner, det gjør det. Vi kan jo fort gå gjennom ting. Pudre, veldig bra, kommer til å fortsette å bruke det, bare med en mye større kost, sånn at det ikke tar 100 å tale på. Brow gel gjorde en 0,0 for meg, for å si det sånn. Ja. Jeg hadde på følelsen at det ikke var noen produkt på kosten engang. Øyenskyggen, erfaringsmessig, så er øyenskyggene fra henne som er veldig bra. Sammen med den kosten her, nei. Uten primer, nei. Så de her skal helt klart rett i sminkesamlingen, sånn at jeg kan spare de til senere og bruke de en annen gang når jeg har mer produkter å ta av, for å si det sånn. Det samme gjelder meg. Jeg synes de fargene her var utrolig fine, men jeg kan på en måte ikke uttale meg noe om dem nå, fordi at jeg føler ikke det at jeg har fått tatt dem på ordentlig. Jeg føler ikke, altså den kosten her, den, jeg vet ikke hva de hårene er laget av, men de er så fine at jeg har på følelse at øyenskyggen bare glir rett av i stedet for å bli med kosten opp til øyet. Ja. Selv om jeg har fått på meg farge, det er ikke det jeg sitter her og sier. Jeg tenker at øyenskyggen til Pia kommer til å bli veldig fint i sånne Halloween-videoer og sånn. Ja! Maskara, ganske fornøyd. Er det den beste? Nei. Men det er helt klart en sånn, jeg skal bare på jobb, eller bare ha et eller annet på øya for å se litt mer våken ut maskara. Altså, du fikk jo faktisk ganske bra lag. Så jeg synes denne er absolutt verdt å teste ut for en sånn skolemaskara, for eksempel. Jeg skal til nød si det at jeg synes det er en litt sånn morsom idé å ha maskara på nøkkelknippet, så jeg kunne satt den her på nøkkelknippet mitt og tenkt liksom, å, jeg trenger litt maskara. Jeg bruker den her, men da må jeg ha på meg maskara fra før. Ja, så det er bare påfyll-ting. Ja, påfyll-greier. Aldri verden alene, for at det eneste jeg kan si er at han er ganske grei på de nederste vippene mine. Fordi kosten er så liten, så er det veldig enkelt å ta på. Jeg synes det var et genialt konsept. Det jeg synes er at de litt større merkene bør begynne med det her med sine sånne bestsellere. Og ha det på en sånn, for eksempel, Benefit da. Og ha liksom en sånn Be Real, ha et leppeprodukt, litt sånn. Det synes jeg hadde vært helt genialt. Snakker om leppeprodukt. Meget fornøyd med det her. Ja, jo! Det her er det beste produktet jeg har brukt i hele videoen. Ja, og at vi fikk det for 30 kroner er jo helt utrolig. Jeg har veldig lyst til å prøve flere av de fargene her ennå. De koster jo egentlig 80. Den her kommer jeg også til å bruke flere ganger. Det var vår 200 kroners challenge. Det er jo veldig gøy å prøve å se hvor mye sminke du kan få for 200 kroner, men det er bare, det er ikke så lett her i Norge, hvis du vil ha noe som på en måte er kvalitet på da, for å kalle det det.
Jeg synes også det var veldig gøy å sitte og sminke meg sånn sammen med Guro, så vi satt og pratet litt. Så husk å gi oss tilbakemelding på det. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!